ikke, så fremt ikke. Jeg heter Geir Atle Kvenseth og er trafikklærer i Hallås trafikkskole. Og er da kursholder på snøskuter klasse S. I tillegg til en tungbil og vanlig personbil. Hvordan var det å få tillatelse for å starte med det her? Tillatelsen til å drive kurs er vel forholdsvis grei. Det som er utfordringen, det er at vi i Rindalen og i området Surndalen her, Meddalen også for så vidt, som er i området der jeg holder til, vi må reise opp i Haltdalen til et godkjent øvingsområde for å kunne gjennomføre den praktiske delen til kurset. Nå har jeg gjennomført den teoretiske delen, den kan vi gjøre lokalt her. Og så er det da det store spørsmålet som oftest blir, hva kan vi kjøre? Og da har fylkesmannen bestemt det at statsforvalteren redde nå, har tilrettelagt et område for Møre og Romsdal og Trøndelag, som er nærmest forholdt oppe i Haltdalen. Hvorfor kunne dere få dispens her i Rindalen? Jo, det har vel litt med utformingen av forskriften og de læreplanene som er laget, at vi skal ha trinn 4, kjøring i utmark. Og kjøring i utmark er noe som kjent ganske vanskelig å få lov til. Og det er litt mye rundt det. Så det vi har prøvd oss på her nå i Rindalen, det er at vi kjører trinn 2 og trinn 3 lokalt, og så må vi til Haltdalen for å kjøre trinn 4. Fortell litt om de trinnene, hva som ligger i dem. Ja, det som ligger i dem er at trinn 1 er det grunnleggende, altså det teoretiske snøskuter klasse S. Trinn 2 det er det kjøretekniske, at de skal beherske start og stopp på brems og det som hører med rent kjøreteknisk, for å si det enkelt. Trinn 3, det er litt mer variert kjøring. Kjøring med passasjer, kjøring med slede, lite kupert terreng, ikke for vanskelig. Og så er det da trinn 4, som er det avsluttende trinnet, som da er sikkerhetskurs i naturen. Og det må da gjennomføres i utmark. Du, nå skal jeg lette elevene få erfare bremsing, altså bremsestrekning. Hva er det som skjer når du klipper inn bremsen på en skuter? Stopper det med en gang? Hvor lang bremsestrekning får vi? Og hvordan oppfører skuteren seg? Mange har nok klart å kjøre skuter rundt og rundt en bane, men hva skjer hvis de må stoppe? Så vi skal teste. Daniel Skjevik, 21 år og er fra Hjelset. Og du er kommet på Rindalen her for å ta førerkort. Hvorfor det? Nei, det er noe for å ha muligheten til å kunne kjøre skuter, da. Det var det som grunnen, av muligheten. Det er langt å ferde? Det er underkant av 3 timer, så det er et godt stykke. Det er det. Ja. Kan du tykke opp det her systemet som er på denne kjøret? Er det nødvendig for å ha det her for å kjøre i skogen, da? Det er noe grei kunnskap å få, da. Det er noe litt med sikkerhet og det er noe litt sånn repetisjon fra tidligere kjøring, så nei, da hadde jeg lurt det. Du har jo kjørt litt før? Ja, det har vært litt øvelseskjøring. Hvorfor har du ikke kjørt opp før da? Nei, det er noe litt sånn, det er litt tungvint også da, å få tida og få det til å passe da. Hvilke alternativ har du hatt før dette tilbudet kom? Jeg er egentlig ikke helt sikker på. Jeg trodde ikke de tok det såpass lokalt som oppe i Rindalen da. Jeg trodde de måtte helt oppe i nord, oppe i Finnmarka, så nei, da har jeg hørt om det nå nylig, så da meldte jeg meg bare på. Er det mange din aldersgruppa di som egentlig ikke har førerkort på skuter? Det er vel ingen fra området jeg bor. Som har skuter? Nei, eller førerkort? Ingen som har førerkort. Nei, og det er på grunn av at det er for tungvint å ta? Ja, det er det. Ja. Kan du tykke om det er bremsestrekninger her da? Jeg så du kjører først i 20 kilometer, og så øka til 40. Hvordan var opplevelsen der? Neida, det var rart å se hvor dårlig det bremsa, men det er noe grei trening. Hva skal du gjøre når du har fått førerkortet da? Jeg spør om jeg skal bestille seg hytte i Sverige og fare på tur. Det er det som er drømmen? Ja. Jeg kan jo oppsummere litt det som har foregått her.
Jo, det som foregått, det er nå at vi har trenet på grunnleggende kjøreferdigheter. Og vi har nå haft kjøle gode baneforhold her. Det er komprimert, ja, men det er mye forskjellig. Vi har kjært med slea, vi har kjært med passasjer, og vi har drevet med unnamanøver, litt bremsing, ja, fått med det med naturbruk, altså samhandling med andre. Dannet et grunnlag da, som skal gjøre at vi er forberedt på neste dag, som da blir på Haltern, som blir ja, langtur, for å kalle det enkelt, sikkerhetskurs i naturen, der vi skal bruke det vi har lært nå.